De som kaller seg kynikere ofte stolte av sin evne til å tenke kritisk og være skeptiske til andres motiver, og de anser denne evnen som tegn på en uovertruffen intelligens. Fortellingene våre styrker denne myten ved å glorifisere kalde, kalkulerende og kyniske hovedpersoner som detektiv Sherlock Holmes. Den kjente etterforskeren har en egen evne til å lese mennesker og se bak folks fasade, og der oppdager han det verste i oss, og slik avslører han også skurkene. En undersøkelse fra 2018 hevder imidlertid at det kyniske geniet en myte. I en omfattende tverrkulturell analyse publisert i Personal and Social Psychology Bulletin 11. juli, altså da i 2018, konkluderer sosialpsykolog Olga Stavrova fra Tilburg University i Nederland og evolusjonspsykolog Daniel Ellebracht fra Universitetet i Köln i Tyskland at de mest kompetente menneskene ikke så kyniske tross alt. Studiens forfattere påpeker at det en grunn til at folk synes det smart å være kynisk. Forestillingen om at vi fortrinnsvis drevet av egeninteresse et poeng som frontes i evolusjonær biologi og økonomisk teori. Vi blir ofte lært at den sterkestes rett krever at folk dypest sett prioriterer sine individuelle interesser. Derfor det bare logisk å tro at vi grunnleggende egoistiske og beskytter oss selv, og dette resonemanget ender med at vi tenker det verste om folk og havner i kynismens kalde livsanskuelse. Kanskje bedømmer kynikerne enkelte mennesker feil, men i så fall det bedre å være førevar enn ettersnar. Det med andre ord lurt å være tilbakeholden, kritisk, mellommenneskelig distansert og mistenksom ifølge kynikeren, som også påberoper seg å være realistisk. Forfatterne bak studien om kynisme hevder imidlertid at denne holdningen likevel ikke så nyttig hvis det vår standardposisjon eller vår modus operandi i møte med livet. Og disse forfatterne eller disse forskerne bemerker at en rekke studier viser sammenhengen mellom tillit og god helse. Det også en relasjon mellom tillit og gode relasjoner som igjen direkte linket opp til et psykisk og fysisk sunt liv. Også innenfor økonomi har man funnet ut at verst tenkelig tankegang har en tendens til å føre til dårligere resultater når det gjelder inntjening og velvære.